Da skal vi lage sukkerbrød, og det er noe jeg brenner for, så er det å lage sukkerbrød selv. Du får et kjempegodt sukkerbrød som du ikke kan få kjøpt. Og så blir du stolt av bløtkaka di. Det aller første er at vi har egg i piskebollen. Så heller jeg i sukker og litt revet sitronskall. Det gir en ekstra god smak på kaka. Og hemmeligheten nå da, det er at vi skal varme sukker og egg til sukker oppløst, og det går veldig fort. Vi setter bare i et vannbad, og så rører vi av og til. Og sånn skal det stå i 5, 7, 8 minutter til sukker bare blander seg og løsner opp sammen med eggene. Da har sukkeret løst opp, og da setter vi den i maskinen, og så skal vi piske den her. Så lufter vi for den. Da tar det 5 minutter, så er den ferdig. Da er eggemassen ferdig. Så kan vi se hvor luftig det her har blitt. Utrolig luftig eggedosis. Den massen her er så luftig fordi at vi har varmet sukker og egg. Og her er det helt unødvendig med bakepulver, men her er det så luftig og flott masse at du kan bare vende inn melet, og den vil heve seg massevis. Magisk. Da skal jeg sikte i melet, og så vender jeg det her sammen med en slikkepott. Og ved å sikte melet, så unngår vi at det klumper seg når vi vender det sammen med eggedosisen. Og det er triks du ikke bare glem. Nå er her ferdig. Da har vi en flott sukkerbrødmasse. Og den skal jeg nå helle i en ring, eller du kan helle den i springform. Så stryker vi masse langs hele kanten. Det gjør at du får mye mindre kuppel på toppen av sukkerbrødet når den er ferdig stekt. Da får du en mye finere kakebunn og en mye finere bløtkak. Og nå putter vi den her i ovnen 170 grader i ca. 30 minutter. Da er sukkerbrødet ferdig stekt, så skal vi trekke av ringen. Og da ser vi at vi får et fantastisk, jevnt og fint og luftig sukkerbrød. Helt perfekt.